Hjertelig velkommen til en ny episode av Boligbobla, denne gang om kunsten å lage boligprisstatistikk. For å lage boligprisstatistikk er både en kunst og en vitenskap. Og i Norge har vi vært spesielt gode på dette, og eiendomsmeglingsbransjen i Norge har siden 1980-tallet samarbeidet om å utgi fersk statistikk over utvikling i boligmarkedet. Men hvordan lager man boligprisstatistikk, og hvordan skal man sørge for at statistikken faktisk måler utviklingen i markedet? Og når regjeringen nå har valgt å reversere regionsreformen, så får det også betydning for oss som lager boligprisstatistikk. Derfor er det et godt tidspunkt nå å også oppdatere metodikken i statistikken. Hvordan er kunsten å lage en best mulig boligprisstatistikk, spør vi. For å ta oss gjennom dette strålende temaet, så har vi fått med oss noen flotte gjester fra våre venner i Eiendomsverdi. Hjertelig velkommen til deg, data scientist er det du kaller deg, Dag Martin Sundelius. Takk, takk. Til deg. Det har du jo ikke norsk titel også. Datavitenskapsmann? Ja, jeg er vel en nymotens analytiker, liksom litt mer fancy måte å si det på. Litt mer fancy, ja. Ja. Og så skulle du egentlig sjefen for dette statistikkarbeidet, Anders Lund Franke, være her, men han har blitt syk, og da har vi fått en sterk stand-in i deg, Andreas Jensen. Du er jo da analytiker, og så er det hjertelig velkommen til deg. Takk for det, takk for ingen, det. Ingen flott engelsk titel på deg, altså. Nei. Jeg har ikke fått det, sorry. Du har ikke kommet til deg. Og så, som alltid, så sitter jo du her, hva skal du si, sjef for boligprisene, for jeg kaller deg Henning Lauritsen, administrerende direktør i Eiendom Norge. Yes, deg. Takk, takk. Vi må jo begynne litt grann på det overordnede, fordi at jeg nevnte jo her på innledningen at boligprisstatistikk, det har eiendomsmeglingsbransjen lang tradisjon for å lage, og det går tilbake til 80-tallet. Angivelig så skal det begynnelsen ha vært at under bankkrisen, eller i forkant av bankkrisen, så ringte Trygve Hegnar til vår søsterorganisasjon, Norges Eiendomsmeglerforbund, som den gang laget, i hvert fall samlet tall, og spurte om de hadde noe statistikk. Men det hadde de ikke. Mm. Så da samlet de noen tall. Ja. Kan du dra oss litt grann igjennom historien her? Altså, ja, det er jo da, hva skal du si, det er nesten like lang historie som jeg er gammel. Ja, det er jo omtrent, dette følger jo på mange måter ditt liv. Så, det følger mitt liv. Når statistikken dør, så dør du også. Nei, du nevnte bankkrisen, det er jo interessant, for da hadde man ikke noe ordentlig god statistikk i Norge, og det er klart, da gjør det jo også vanskeligere både å forutse og håndtere kriser. Det har vi sett i ettertid, at en god statistikk gjør det lettere å håndtere det. Og så kom da denne første statistikken i 1987. Og hvis vi skal sammenligne med det vi har i dag, så var det nok på et ikke så bra nivå. Det var nok ganske rå kvadratmeterpriser, så vidt jeg forstår, altså i gjennomsnitt. Og det var også da ikke månedlig, det var per kvartal. Det var per kvartal. Og så kom SSB på banen med sin statistikk i 1992. Og jeg må jo legge til der, altså vi hadde jo et foredrag, husker jeg, av tidligere finanstilsynsdirektør Bjørn Skogstad Åmo, som nylig gikk bort, og han sa jo det at man visste jo ikke hvordan utviklingen i boligmarkedet egentlig var. Nei. Og derfor, etter bankkrisen, så ble det da pålegg fra SSB. Ja, Finansdepartementet ga vel pålegg til SSB om å utarbeide da en statistikk. Og så kan man si at i 2003, da fikk man automatisert overføring av informasjon fra Finn. Da moderne verden begynner. Ja, da begynner på mange måter den moderne verden, og da kommer et ordentlig løft. Og da blir på en måte kvaliteten på dataene mye bedre enn det man hadde tidligere. Og så er det sånn i vår historikk, så kan vi si at 2013, da kom Eiendomsverdi inn i bildet og begynte å produsere statistikken. Så vi feirer 10-årsjubileum med dere som sitter her. Jeg er allerede i 2014, så jeg vil kalle det 11. Men da kom det atter et kvalitetsløft. En ny metode, eller forbedret metode, og så videre. Så var det fra januar 2014. Altså. Ja, ok. Greit. Og så har det vært en del forbedringer siden den gang. Litt metodeendringer, litt hvordan oppdelingen i ulike regioner og så videre skal være. Og så er vi da på et punkt nå hvor det blir en ny endring fra og med den statistikken som kommer fra januar i år. Mm. Men hvis vi liksom skal ta litt overordnet da, altså det er jo, hvis vi ser på mediedekningen av boligpriser, boligmarkedet,
alt det som har med hjemmet til folk i Norge, det er helt enormt. Altså, det er som jeg pleier å si, det er jo dekningen av boligprisstatistikken, det er som en sånn vilt dyr. Altså, det lever totalt sitt eget liv. Ja, det gjør det jo, altså, egentlig bare boligprestatikken, veldig mye som har med bolig å gjøre, boligøkonomi, boligstyling, boligoppussing, alle mulige ting dekkes i veldig stor grad. Men det vi kanskje kan si at statistikken tilfører her, som man kanskje ikke alltid tenker på, det er jo at norske forbrukere, norske folk, har veldig god informasjon om boligmarkedet, hvis vi skal sammenligne med veldig mange andre land. Ja, for i enkelte land så er man jo prisgitt av enten altså boligprisstatistikk på tinglyste data, eller boligprisstatistikk som ikke nødvendigvis er representativt, fordi at det er ulike aktører, det er ikke noe samlet samarbeid. Ja, det er riktig, og her kommer jo statistikken ut av tredje virkedag i hver måned, som gjør at man sitter på veldig ferske opplysninger. Jeg tror ikke det er noen andre land som er så tidlig ute. Og så bygger den jo på en måte på ferske data med god kvalitet. Så kan vi på mange måter egentlig si at norske forbrukere har kanskje verdens beste eller noe av verdens beste informasjon om boligmarkedet. Jeg tror veldig mange nordmenn, de vet egentlig hva boligen sin omtrent er verdt, for eksempel. Det kan være veldig mye vanskeligere å vite andre steder, og så er statistikken med på da å gjøre at det er lett å holde seg orientert. Og det er ganske interessant, for det gjør jo at medlemmene i Eiendom Norge, for eksempel, altså eiendomsmeglerne, foretakene, de sitter ikke med, på en måte, og ruger på denne informasjonen. Det kunne man tenke seg gjort, at de profesjonelle satt og forsøkte å beskytte informasjonen, men denne deles egentlig bredt i samfunnet. Og det gjør jo også at myndighetene har veldig god informasjon når de skal fatte beslutninger. Når det kommer en pandemi i rullene, for eksempel, så vet de noe om hva som skjer i markedet der og da, og kan treffe mye bedre beslutninger enn om de skulle sitte og ventet. Og det var vel noe av problemet altså under bankkrisen, hvor vi begynte her, altså at myndighetene da fattet altså egentlig beslutninger uten at man egentlig visste hvordan det utviklet seg i boligmarkedet. Ja. Og som egentlig gjorde vondt verre. Ja, det vil jo fort kunne gjøre vondt verre, eller at man i hvert fall treffer veldig dårlig, da, sånn at man ikke oppnår det resultat man vil før det har gått mye ekstra tid. Det er kanskje den største faren. Men det var en veldig god overgang i for seg til våre gjester her. Andreas, altså, eiendomsverdi er kanskje ikke så veldig kjent for det brede laget av publikken. Altså, hvem er eiendomsverdi? Hva er eiendomsverdi? Utover navnet, da, som selvfølgelig gir seg selv. Det er ganske... Navnet skal på en måte beskrive det vi driver med. Men vi er vel et selskap som til dels ønsker å gå litt under radaren også. Vi leverer tjenester til en samlet norsk boligbransje, kan du si. Og kan du si det på den måten at vi effektiviserer boligmarkedet. Vi leverer tjenester som gjør eiendomsutviklerne i bedre stand til å vite hva de skal bygge. Eiendomsmeglerne får oversikt over hva som er prisene i sitt område. Og bankene får også mulighet til å se hva som er den estimerte markedsverdien, eller verdien på de boligene de låner ut penger til. Men det må jo legges til det at altså, bolig i Norge, boligmarked i Norge, er jo enormt stor størrelse. Det er jo den største størrelsen i økonomien. Ja, altså, absolutt. Snakker, er det 400-500 milliarder eller noe sånt i omsetning i brukboligmarked i året? Ja, det vet jeg sikkert dere bedre enn meg, men det er jo absolutt et veldig stort marked. Og det er veldig stort tall også. Ja. Veldig stort tall, og ved siden arbeidsmarkedet er kanskje et av de viktigste markedene vi har. For hvis ikke boligmarkedet fungerer, da vil jo ikke arbeidsmarkedet fungere heller, for da kan man ikke flytte dit man eventuelt får en ny jobb. Arbeid pluss bolig, liksom, pleier jeg å si. Ja, ikke sant. Nei, så vi ønsker jo egentlig da å levere gode tjenester til våre kunder, og gjøre da markedet mest mulig effektivt, som igjen da gir bedre løsninger, eller et bedre boligmarked for sluttbrukeren. De som skal selge bolig, de som har en bolig allerede, eller de som skal inn i markedet. Men altså, rent ubeskjeden, så har det blitt sagt av enkelte at denne boligprisstatistikken er verdens beste boligprisstatistikk. Hvorfor er det det? Ja, det tror jeg det er mange grunner til, og det er ikke bare eiendomsverdi sin grunn. Norge har for det første en god matrikkel, som er god oversikt over alle landets boliger. Altså det offentlige eiendomsregisteret? Stemmer. Man har alltid det er en god oversikt over hvilke boliger som finnes i landet. Det er ikke alle land som har det, selv ikke Europa. Selv ikke Europa. Hva slags, hvilke land i Europa er det for eksempel som ikke har det? Nei, det kan jo alltid, det kjenner ikke detaljene der, men... Italia er jo et eksempel. Jeg tror man, etter man har kjøpt bolig, så må den taksmannen fra banken ut og se at den boligen
faktisk finnes. Ja, riktig. Ja. Så matriklen er liksom det start der. Ja, det er grunnpilar, eller du kan si grunnmuren da, vi bygger på. Og så har vi et veldig godt samarbeid i Norge mellom meglerbransje, bankvesenet, og Stjernosfri også, og mange andre aktører, så vi deler informasjon, og for å si det sånn som vår sjef pleier å si, at vi samarbeider der vi kan det, og så konkurrerer vi på andre måter. Og det gjør at Norge er ligger ganske langt fremme sånn sett. Da. Og vi er også et veldig godt digitalisert samfunn. Det har skjedd masse historisk, men også spesielt de siste årene, på å digitalisere boligbransjen. Mm. Og det gjør at man da ganske raskt får informasjon om transaksjonspriser, som du sier, men dette med tinglysning også for eksempel, det går veldig effektivt. Og det kutter jo kostnadene for boligkjøperne. Dette er produktivitetsvekst, altså dette er jo selve gullstandarden i økonomien. Absolutt. Mm. Og det gjør at det blir mye mer effektivt for sluttbrukeren også. Men altså det som jeg husker da, er det professor Erling Larsen som jobbet med dette før, han sa jo det at det var to variabler, to ting som eiendomsmeglerne gjorde, som gjorde at datakvaliteten var veldig høy. Og det ene var at de da plottet akseptprisen, ikke sant? Det var budaksept i datasystemet, og det andre var aksepttidspunktet. Mm. Altså klokkeslett med minutt. Hvorfor er de to variablene så viktige? Jo, det er flere grunner, men for det første så er jo prisen er jo det som gjenspeiler den riktige verdien, vil kan du si, i markedet. Vi heter eiendomsverdi, og vi prøver å estimere hva en bolig er verdt i markedet, men den fasiten, kan du si, det er jo den prisen boligen oppnår mellom en villig kjøper og en villig selger. Den estimerte prisen er ikke noe fasit. Nei, det kan du godt si. Budrunden kan enda annerledes. Nei, for dette er jo litt viktig, for det har jo vært en litt sånn diskusjon, i hvert fall i sosiale medier, Finansavisens forum og sånn, at boligprisstatistikken nå denne høsten ikke har fanget opp det reelle prisfallet i boligmarkedet. Mm. Men det er jo feil. Altså, du kan ikke si noe om prisutvikling når ting ikke er solgt. Nei. Er ikke solgt, så er det ikke solgt. Stemmer det. Jeg skjønner hvor de vil, for det er jo da mange som ønsker å selge boligen som ikke har solgt, men man må for at det skal være en markedstransaksjon. Ja, for det argumentet på en måte til de som sier det da, har vært at de boligene som ikke har solgt, de har antagelig falt mer enn boligprisen har solgt, og da viser statistikken feil. Det er i hvert fall det som har gått igjen. Ja, ikke sant? Og så sier man bare vent til disse boligene blir solgt, da skal dere se prisen på det. Da er det 20% ned. Ja. Men så er det en grunn til at disse boligene ikke er solgt, og det kan jo være enten fordi at de fortsatt har litt tid igjen før banken på døra, men i mange tilfeller så tror jeg det er rett og slett fordi de ikke har eller valgt å ikke selge på den prisen, og de kan sitte lenger. Så det er på en måte det ene poenget, det at den salgsprisen, den får du først når boligen faktisk blir solgt, og det er det da den boligen er verdt i markedet. Og så er det dette med salgstidspunktet, som er også veldig viktig. Det skjer fort mye i boligmarkedet, endringen kommer veldig fort, så hvis man da skulle vente til tinglysningsdatoen før man fikk vite om den transaksjonen, før den kom inn i statistikken, så er det en tidsdifferanse der som fort kan da gi et misvisende bilde. Nei, fordi at en tinglysning, ikke sant, det er jo, det kan være lag på flere måneder, det. Mm. Og så det du vil pinpointe her er at ok, den er solgt innenfor den måneden, for eksempel da, konkret, ikke i mars. Stemmer. Ikke sant? Ja. Og hvis den dataen blir talt da i mars, så vil det bli feil, fordi den er solgt i januar, reelt sett, med budaksept, ikke sant? Det var et helt annet marked på den. Og et helt annet marked. Eller i desember, altså hva det måtte være, og vi ser jo, nå skal vi si de siste to årene, så har det vært veldig store svingninger. Mm. Så du kan si dette er en potensiell feilkilde, antagelig. Og da er vi jo helt unik i Norge at vi har de dataene egentlig allerede dagen etter. Mm. Og da kan man liksom si at i mars 2020 så falt prisene. Ja, for da pandemien. Ja, altså, ja, kom inn. Mm. Mens hvis vi hadde hatt tinglyst, så måtte vi vente til de ble tinglyst, for å si noe som helst effekt. Ja, til de ble tinglyst i mai, hvor prisen hadde begynt å stige. Men det er klart at dette er jo, bare for å ta hvorfor dette er viktig, så er jo da, hvis du går tilbake til mars 2020, så husker jo alle hva som skjedde da, altså 13. mars, nedstengningen, da hadde pandemien brøt ut i Europa, antagelig siden kom de frem til da, brøt ut litt tidligere, men det var da det virkelig brøt ut, og tiltakene ble vedtatt, eller innført. Det som også var vesentlig, det var jo det at Norges Bank satte ned renten, og antagelig på det tidspunkt, så la de stor vekt på nettopp utviklingen i boligprisene. Mm. Og hadde de ikke hatt da både transaksjonsdataene og prisutviklingen da så ferskt i mars, hadde de antagelig ikke kunnet fatte den beslutningen. Nei, vi ble jo ringt av myndighetene dagen etter nedstengingen og se hva har skjedd med boligmarkedet. Mm. Og selv om vi har live data, så er det litt tidlig. Vi må vente til morgenen. Vi ringer i morgen.
Nei, men det er jo det at vi har muligheten da, til å faktisk overvåke. Vi satt jo daglig, hadde møter og så på okay, hva skjer med boligprisene. Mm. Er det ting vi må gjøre for å måtte fange opp eventuelt et fall? Mm. Ja, og da har jeg muligheten da, til å overvåke live, rett og slett. Men la oss nå gå over til puddingen her. Fordi at du, Dag Martin, din sjef Anders Lund Franke, han pleier å kalle deg for sin Einstein. Så du er the mastermind. Ja, det er jo hyggelig det. Ja, ja, det er et stort kompliment. Ja. Det er et stort kompliment. Men altså, hvorfor? Altså, jeg nevnte jo det på innledningen her. Altså, regjeringen har jo nå bestemt seg for å reversere regionsreformen. Vi gjorde noen endringer i 2017, fordi at det da var en regionsreform, en kommunereform, og kommune- og regionsindelingen er jo et grunnlag i organiseringen av statistikken. Hvorfor skal vi da gjøre noen ting nå? Er det den samme begrunnelsen? Ja, det er jo på en måte første grunnen er at det har kommet nye fylker. Eller gamle fylker. De gamle fylkene kommer tilbake. Ja, ja. Liksom som man ser det. Og da er det liksom ikke noe mening å snakke om Viken med Oslo lenger. Det tror jeg ikke. Noen vil kanskje mene at det ikke er noe mening å snakke om. Nei, det. Ja. Nei, og da i den anledning så har vi benyttet den egentlig det tidspunktet også til å gjøre en større revisjon av måten vi regner prisutvikling på, rett og slett. For det første så er sånne, den modellen som ligger bak den målingen av prisutviklingen, den trengs å oppdateres fra tid til annen. Den måler liksom prisene på enkeltegenskaper til bolig, liksom tilbud og etterspørsel, og det kan forandre seg over tid. Ja, altså det du kan si det er at altså folk vil etterspørre forskjellige typer altså egenskaper for boliger, ja. Og betalingsvilligheten for ja. De egenskapene, de vil kunne endres over tid. Ja. Det er kanskje lettest å illustrere bare å si at det kan komme et nytt nabolag. Da. Ja. Ikke sant? Det å ha en byutvikling. Byutvikling, altså, ja. Definitivt, sånn som Bjørvika. Mm. Var en eller Fjordbyen, som er i alle som helst små byer i Norge etter hvert. Eller energieffektivitet. Ja, nettopp. Ja. Sånne ting. Det forandrer seg over tid, da trengs de modellene å oppdateres. Mm. Og i tillegg så har vi da vår liksom kjernekunnskap er estimering av boligverdier, og der har vi da sett og benyttet selv maskinlæringsalgoritmer, som gjør det betydelig mye bedre enn sånne tradisjonelle statistiske modeller, sånn lineær regresjon og så videre. Ja, jeg har jo da altså et halvt års studie i metodestatistikk fra statsvitenskap, men det er ganske likt økonomi. Mm. Jeg må jo si det er jo ganske tidkrevende og komplisert å lage dette manuelt? Ja, definitivt. Og det er liksom det at det har metodene har blitt bedre, altså, rett og slett. Og det er liksom grunnpilaren til den boligprisstatistikken, er hvor godt de kan estimere verdien til en bolig. Og da bruker den til å sammenligne med salgsprisen for de boligene som er solgt. Da. Fordi at måten den statistikken lages på, er at det er en sånn totrinsmodell, er det ikke det? Altså det er det ene estimatet, og det andre er den benchmarken mot den ja. Reelle. Det vi kaller en sparbrøk, og det står for sales price appraisal ratio. Og det på nynorsk er? Det er salgspris over estimert pris. Mm. Og appraisal kommer egentlig av takst originalt. Det har blitt brukt i New Zealand siden 60-tallet, der brukte man takst. Men vi bruker estimerte priser, og så sier man, ok, i januar da, så de boligene som blir solgt der, så tar man salgsprisen i januar, og så sammenligner vi hva estimerer vi at en bolig har vært på et fast tidspunkt, kan vi si 1. januar 2014 da. Mm. 10 år siden da. Ja. Det tidspunktet er ikke så veldig farlig, det er at det er fast, det er det som er poenget. Og så kan man sammenligne med de boligene som blir solgt i desember, hva var salgsprisen med de? Og så estimerer man det til det samme tidspunktet da, fortsatt januar 2014. Og da er litt poenget at da har du en brøk, over er det salgspris, under er det estimert verdi, og hvis den modellen er god, så er det eneste forskjellen mellom over- og underbrøksreken, det er tiden som er gått. Mm. Og da har, og da har du prisutviklingen. Ja, rett og slett. Og så kan man sammenligne med liksom, en aggregering av de brøkene måned for måned. Og da klarer man å fjerne det vi kaller sammensetningseffekter. Da. Og en sammensetningseffekt er at det er andre typer boliger som selges i desember enn i januar. Og det går jo litt inn på det jeg sa på innledningen, kunsten og vitenskapen. Ja. Altså sammensetningseffekten. Altså kunsten og vitenskapen er jo å få ut altså den støyen som sammensetningseffekten vil være. Mm. Og vi har jo egentlig et ganske strålende eksempel relativt nylig på noe man vil kalle støy i datasettet.
Og det er jo den dyreste boligen noensinne solgt i Norge. Ja. Ikke sant? Og den på Bygdøy, som tilfeldigvis da var også min oldefar som bygde. Ja, sånne boliger. Og den vil jo da, den vil jo da, vi har aldri sett noen sånne boliger. Så da ville jo den modellen vært ganske dårlig til å estimere det også. Og det blir litt veldig rare bydelspriser, for eksempel. Hvis du hadde hatt et rent gjennomsnitt, da, som var den originale måten man begynte å lage boligprisstatistikk på, så ville jo dette dratt opp gjennomsnittet for hele den, både, hva skal du si, bydelen, delbydelen, byen. Påvirket Norge også, ja. Norge, antagelig. Ja, ja. Altså boligprisen i Norge hadde plutselig blitt veldig mye høyere hvis du hadde et rent gjennomsnitt. Men kan ikke du fortelle litt nærmere om hvordan man da unngår at man får disse problemer? For dette er noe også diskuteres veldig mye på sosiale medier, ikke sant? Ja. Sånn, ja, til på våren så selges det mye bolig med hage, på høsten kanskje leiligheter og så videre. Hvordan unngår man at det gir hopp og sprett i boligprisstatistikken? Ja, altså rent gjennomsnitt da, i Norge, da kan prisene stige 15-16% en måned. Det er såpass mye. Ja. Så det, hva kan du si, den støyen kan utgjøre så mye som 10-15%? Ja, og det er jo ikke fordi at det er lite salg i Norge. Ofte kan du statistikk, og det trenger nok observasjoner og sånt. Det er ikke problemet. Problemet er at det er forskjellige boliger som selges fra måned til måned. Så forskjellig størrelse, og når man snakker om Norge, så er det da forskjell på hvor bolig selges. Så andelen av salgene som er i Oslo, for eksempel, den varierer med sånn 12-13 til noen og 20% fra måned til måned. Og Oslo har jo suverent høyeste priser, så det vil jo da dra den målingen ganske mye. Hvis man hadde tatt Tromsø, for eksempel, og gjort det samme der, så hadde den vært mindre volatil enn Norge. Som høres litt rart ut, det er jo mye mindre salg der, men det er rett og slett at det er bare likere boliger og likere priser. Ja, rett og slett. Så altså når du har en da, hva skal du si, stor spredning i både type boliger og prisene, så får du større sammensetningseffekter, er det du sier. Ja. Og så den metoden vår prøver liksom å estimere hva og korrigere fordi at det er forskjellige typer boliger som selges fra måned til måned. Og det er som hele da, kunsten eller hva vitenskapen er, det er å og korrigere for de sammensetningseffektene. Men hva slags type metoder er det du da har for å korrigere for disse sammensetningseffektene? Ja, det er jo to hovedtyper. Det er enten sånne repeterte salg. Altså det er da en bolig som er solgt en gang på et tidspunkt, og solgt igjen. Ja, og sammenligner man de boligene som ble solgt da, i januar i år, så ser man hva ble de solgt for forrige gang. Da ser man jo på samme boliger, så da har man egentlig korrigert for det sammensetningseffekter, fordi boligene er helt like. Problemet der er jo at det er ikke alle boliger som har blitt solgt flere ganger. Jeg tror det er sånn. Det er et utvalg av antagelig boligmassen som omsettes oftere enn andre. Ja, jeg tror man omtrent ville fjerne halvparten av salgene. Det er såpass, ja. Og du ville lagt mye høyere vekt på typisk da leiligheter i sentrum av de største byene. Fordi leiligheter omsettes oftere, og dette handler jo antagelig om demografiske ting, og også flyttemønstre. Fordi at man pleier å si da at etter fylte 40 så er folk ferdig flyttet. Og hvis du ikke flytter før du er 60 til en mindre bolig, fra en bolig til familiebolig, så flytter du aldri. Før du skal på heimen. Litt satt på spissen. Litt satt på spissen. Ja, det er veldig stor forskjell da. Det er bare sånn stort brett mønster. Så for Oslo eller en annen kunne man kanskje gjort det, men da legger man igjen mer vekt på de små leilighetene, men for å dekke landet i god måte, så har det ikke vært mulig å rapportere tall på måned til den statistikken der. Og i tillegg til det, så er det, ja, det er samme boliger, men boliger pusses opp. Så den som at det er helt epler og epler, det stemmer ikke det heller. Men hvordan klarer man å håndtere det? Altså boligen som har fått en veldig mye høyere standard, kanskje fått et påbygg og så videre i mellomtiden? Ja, da måten vi gjør det på er egentlig liksom det vi kaller en hedonisk metode. Og da er heller med at man... Det handler ikke om nytelse, det. Nei, det er vel rett og slett liksom å estimere hva er verdien av enkeltattributter til bolig. Da. Og har vi da kontroll på alle egenskapene ved en gitt bolig? Eller mange, storparten av de? Mange. Så det er jo alt da som størrelse, etasje, boligtype, eierform, hvor den ligger, som er veldig viktig. Det er liksom lokasjon, lokasjon, lokasjon. Og en del... Litt innhold da. Ja.
Men ja, og det er jo standard har vi ikke. Mm. Så det er vanskelig å kontrollere for. Men ved at man kan bruke større utvalg, når man bruker sånne modeller, så kan man bruke alle salgene. Vi trenger ikke liksom forrige sak å sammenligne mot. Det vi sammenligner mot er hva vi estimerer at den boligen har vært. Mm. Mm. Så det gjør utvalget mye større. Og da er det heller at, liksom, at standarden blir en, sånn, en gjennomsnittlig standard. Mm-hmm. Så er det noen som selger som er under den gjennomsnittlige standarden, og noen som selger som er over den gjennomsnittlige standarden. Mm. For dette er jo typisk noen eiendomsutvikler. Jeg vil jo kanskje se veldig mye på dette, altså standard, planløsning, overflater, kjøkken, bad og så videre. Mm. Men det har ikke vi dere Nei, også egentlig kontroll over. Ja. Nei, men altså, vi har jo byggeår da. Vi har byggeår, og det er klart byggeår. Du kan lage en, hva skal du si, en indikator for standard med utgangspunkt i byggeår, ja. Egentlig. Ja. Ja. Mm. Det er mye av det jeg innebakte i det byggeåret. Mm. Mm. Men altså da, når vi sitter her i 2014, vi har, dere har jo laget Norges boligprisstatistikk i 10 år. Vi har gjort en metodisk omlegging i 2017, og det må jo kunne sies som var en stor suksess. Og en av filosofiene den gang, det var jo det at man senket ambisjonsnivået for antall områder man målte per måned, samtidig som man gjorde selve indeksen mer sensitivt. Og det var jo selvfølgelig fordi at vi da så at indeksen i de markedsskiftene som var i 2017, det klarte den ikke å fange opp på en god måte, og det var en stor forsinkelse når det ble fanget opp. Vi må vel kanskje kunne si at den omleggen som ble gjort den gangen, sett i lys av hva man erfart under pandemien, og de skiftene man så da, og måten det ble fanget opp, at den omleggingen var en suksess. Men nå skal vi gjøre også noen omlegger i historikken. Mm. Altså, det skal skrive om historikken. Vi har jo indeksen gått tilbake til 2003. Hvorfor skal vi gjøre en omlegging, eller altså lage en ny historikk fra indeksen? Det er jo, jeg snakket om at vi har fått bedre modeller, og det, sånn er det også tilbake tid. Så det er på en måte en bedre måling av hva prisen også var historisk da. Og så er det også sånn at vi snakker for eksempel om 12 måneders vekst, og da er det litt greit å sammenligne det med på det samme metode for 12 måneder til siden. Da. Så man sammenligner da, det kan være litt forskjellige sesongmønster og sånne ting, så det er viktig at man, når man snakker om 12 måneders vekst, eller vi har 10 år og sånt nå, at man da sammenligner med samme type indeks på det tidspunktet. Men altså, hva vil det innebære i praksis? Altså, det historikken, dere har vel sagt at vi da ønsker å beholde historikken fra 2003 til 2010, ja. Og så lage en ny historikk fra 2010 ja. Frem til i dag. Ja. Hva er begrunnelsen for det? Begrunnelsen for det er at den modellen som vi hadde, den var bygget på historiske data, og der har det da skjedd litt ting på de boligene i etterkant, så vil si at vi hadde bedre data for de tilbake tid på den tidspunkten gamle modellen brukt, og så er den nye modellen bedre fra og med 2010. Så at man må ha bedre til å si noe om boligprisene i 2010, om boligprisene i 2003, enn man er i 2024 og si noe om boligprisene for 20 år siden, er det du sier. Ja, rett og slett. Og så kan det ha skjedd endringer i boligmassen også. Ja, altså, det er ikke den samme boligen nødvendigvis, fordi at den kan være oppgradert, det kan være endringer, og så videre. Stemmer, den kan være betydelig større nå, for eksempel. Mm. Bolig kan ha forsvunnet, og så videre. Ja, det kan være litt revet, eller nybygg, og så videre utvikling. Så pleier vi ofte å si at den databasen, vi samler jo data om alle landets boliger, og transaksjonshistorikk, og all informasjon vi får fra meglerne. Så vi ser at den databasen den lever, ting kommer ut, og vi finner ut i etterkant at dette stemte kanskje ikke helt, og vi har flere ansatte som sitter og justerer manuelt i den databasen. Altså det skjer forbedring, altså kvalitetsforbedring av informasjonen om det konkrete objektet. Ja. Jevnlig, altså suksess. Ja. Stemmer. Men så til spørsmålet, altså hvordan vet vi da at vi måler riktig? Altså, ja. Hva er på en måte målet for at en måling er god? Ja, for det første så kan vi snakke om sånn volatilitet. Da. Hvis man hadde en indeks som bare hoppet og spettet, som den kvadratmeterprisen snakket om i sted, så hadde man visst ingenting om, ok, det vi rapporterer nå, er det reelt, eller er det bare tilfelligheter? Det er klart, sett fra forbrukeren så vil det være veldig rart, ok, i juni så steg boligprisen 20%, i juli så falt de 20%. Ja, sånn vil det jo være da. Og det er jo ikke realiteten. Nei, det er jo sånn vil det være, hvis det stiger veldig mye, så vil det falle igjen hvis man, veldig fort, hvis man
har en veldig volatil indeks. Så vi ønsker indeksen som hopper og spetter minst mulig. Men så kunne man bare sagt, ok, men prisen har vært flate det siden 2003. Det har jo vært en veldig lite volatil indeks, men det hadde jo ikke stemt i det hele tatt. Nei. Så man må fortsatt måle liksom, den reelle prisutviklingen. Da. Mm. Så hvordan vi vet at vi klarer å måle det, er å, da ser man på boliger som er solgt flere ganger, si at vi hadde en bolig som var solgt for 5 år siden. Så altså den repeterte salgsmetodikken er en slags kontroll? Ja, jeg vil ikke kalle det fasit, men det er i hvert fall en kontroll da, som ja. En sanity check. En slags sikkerhetsmekanisme. Ja, en sanity check på at de indeksene er gode. Så hvis den ble solgt for 5 år siden til 1 million, og så har indeksen gått 100%, så burde den boligen bli solgt for nå for 2 millioner. Mm. Men hvordan ser det ut når man da ser på det? Jeg tror vi har snakket om sånn rundt, det tror jeg målte fra 2008 til i dag, og da er det under med 0,5% eller sånn nå. Avvik? Ja. Og det jeg sa at de repeterte salgene er ikke fasiten, fordi man har et lite problem med at de typisk pusses opp da. Ja. Mm. Og hvor man, og særlig boliger som selges ofte, så hvis man hadde bare sett på hvor man setter den grensen på, vi okay, selges det innen en måned, så er det noe spesielt. Da har du jo garantert flippet eller pusset opp. Mm. Da vil jo den modellen bombe ganske mye. Mens lenger, hvis det er lengre tid mellom salgene, så er det, går det typisk den andre veien. Men det, er, altså, det fungerer som en sanity check, da, at vi klarer å måle den reelle prisutviklingen i markedet. Men altså da til puddingen, altså nå skal vi da publisere tall for januar 2024 på mandag om en uke, eller altså liten uke. Hva vil man merke noe til den metodiske endringen på den publikasjonen som kommer der, utover da organiseringen av statistikken? Ja, vil det ha indekser som hopper og spretter mindre, rett og slett? Noe av det man tidligere så på som sesong vil være glattet ut, og det er ikke at man har liksom bevisst glattet over noe, men det er rett og slett at de indeksene måler den prisutviklingen bedre. Så Bergen for eksempel vil ha mindre håp og spett. Så de enkelte områdene vi har sett særlig, det er vel særlig Bergen og Stavanger er det vel, og Kristiansand som har vært veldig håpet og sprettet det, ja. Måned for måned. Med den nye metodikken, så vi kunne måle de områdene der konkret bedre, ja. Er det du sier. Ja, rett og slett. Og så er det ingen dramatisk forandring i noen som helst områder, og det er jo og trenden, den langsiktige utviklingen for alle områder er den samme. Mm. Og det er jo, skulle bare mangle, for da hadde man målt feil enten hvis før, det var et veldig stort avhengig der, så, ja. Så ville det gå på tilliten til statistikken. Ja, så langsiktig så er det veldig lite forskjell, altså. Mm. Men så har vi en annen veldig interessant ting som skjer fra, eller som har skjedd fra årsskiftet vi akkurat passerte, og det er jo at det har kommet nye arealmålingsregler for bolig. Standard Norge som lager disse, de har, hva skal man si, de har gått over til ulike varianter av bruksareal, og vekk fra det man da har hatt i mange år nå, som er det som heter P-rom, blant annet. Og det gjør jo at en bolig som er helt identisk, den måles og skal måles på en litt annen måte etter hvert. Nå er det noen overgangsperiode og andre ting. Men kan ikke dere si litt om hvilken betydning dette vil ha for statistikken? Det kan vi godt gjøre, for det er, som Dag Martin sa, så er lokasjon en veldig viktig faktor i estimeringsmodellen. Og så er areal en av de andre som har mest å si. Og det er klart at når man endrer måten man måler arealet på, så vil det kunne påvirke den estimeringsmodellen vår. Så heldigvis så har vi da, eller så er det da en sånn overgangsperiode hvor man rapporterer både disse nye arealbegrepene og P-romene som man hadde tidligere. Mm. Og så skal vi bruke den overgangsperioden godt. Ja, så takstmennene, de måler opp både på ny og gammel måte når de er ute og kikker på boligene. Stemmer, og så rapporterer da megleren inn både de nye arealene og de gamle arealene i gåsøgne, altså P-rom
og gammel PRA, så bruker vi, for det er jo det vi, vår modell er basert på, de arealene. Mm. Så vi trenger de arealene i en overgangsperiode nå for å få kalibrert den modellen vår på nytt. Ja, og det man typisk kan se er kanskje at en helt ordinær mellomstor leilighet, da er det kanskje ikke så veldig stort avvik mellom PRA og BRA, men hvis du snakker om sin eldre enebolig for eksempel, mye boder og andre ting, så kan vi fort se for oss at P-rommet er betydelig mindre enn BRA. Så jeg kan ikke si BRA er 200 kvadratmeter, og så er det kanskje 160 kvadratmeter P-rom. Ja, absolutt. Vi har sett spesielt eneboliger fra 60-70-tallet, hvor du har en kjeller med en kjellerstue og så en ganske stor kjellerbod. Den kjellerboden ville jo ikke telt som P-rom tidligere, altså Nei. Et typisk beboelig areal. Mm. Men hvis du nå har en sånn, gjerne et snekkeverste eller en større kjellerbod som du ikke kan sove i, men som da er en del av boligen, som teller som BRA i, så kan det på fort utgjøre opp mot 20-25% av det totale arealet. Ja. Og da vil jo den rapporterte prisen, den vil jo da bli en annen for den, en bolig på 200 kvadrat enn en bolig på 150 kvadrat. Ja. Så her er det viktig at vi får inn disse dataene. Men altså, det, du kan si, det er jo logisk omlegging som han her har gjort. Altså, jeg kjenner jo, har jo selv et hus fra 1949. Altså, jeg har jo sett av kjelleren der jeg kjøpte det huset. Det var jo egentlig ikke areal. Selv om det var 500 kvadratmeter. Mm. Som jeg hadde jo, det ga jo meg en bruksverdi definitivt. Ja. Dette er vel en riktig måte å legge om egentlig arealbegrepet, Henning? Ja, altså vi... Sett fra forbrukerne ståsted? Vi har jo hatt en representant i dette utvalget som har laget disse nye arealmålingsreglene, og vi tror det er veldig riktig. Vi tror det er veldig bra for forbruker, blant annet. For noe av det man har sett, det er at det har vært den faktiske bruken av arealet som har avgjort om takstmannen har målt det som P-rom eller ikke. Og da kan vi liksom se for oss at vi hatt en råkjeller, og så har forrige eier innredet den til beboelse. Ikke nødvendigvis med alle de tillatelser man trenger fra kommunen til det. Og så har det målt opp som P-rom, og så har forbrukeren da kanskje fått et litt feil inntrykk av spørsmålet rundt lovlighet av dette. Så ved denne opprydningen så hindrer man en sånn informasjonsusikkerhet, men så kommer jo da det viktige inn, og det er dette med at takstmennene må måle dobbelt en periode. I en overgangsfase, ja. Meglerne må punche dobbelt en periode, sånn at vi er sikre på at boligprisstatistikken ikke blir feil. Ja. Mm. Ja, det er altså kjempeviktig, altså. Uten at hvis ikke vi har... vi vet ikke, på en måte, vi estimerer boligen gitt den egenskapen gitt vi har. Gitt den informasjonen dere har fått om størrelsen. Ja, og BRAI hadde ikke vi før jul. Så er det umulig å bygge en modell på det. Så vi må ha... Ja, det er jo et nytt begrep, det er et internt bruksareal, det er jo forkortelsen. Ja. Mm. Men da er det på en måte volymet da, som etter hvert vil gjøre at man kan tune dette riktig. Ja, og at man enten bygger en ny modell, eller at man på BRAI, eller at man må ha et godt estimat, ok, hva er forskjellen på de to tingene. Men da må man ha data på både PROM og BRAI. Jeg ser noen sånne morsomme diskusjoner som går i avisen og andre steder, det er om spørsmålet er, kommer folk til å betale en annen pris? Fordi målemetoden endrer seg. Boligen er helt lik. Den boligen du ser på visningen er helt lik. Men kommer man til å betale en annen pris? Hva tror dere? Jeg synes det er en interessant diskusjon. Boligen er jo det boligen var før jul også. Ja. Sånn er det ikke blitt ikke... større over nyttår? Sånn sett skulle ikke ha noe å si for prisen. Så er det jo klart at det arealet som står i finannonsen, det er kanskje et annet enn det du så tidligere. Men jeg tror nok norske boligkjøperne er ganske godt informert og de aller, aller fleste går på visning før de kjøper. Så burde ikke påvirke prisene veldig mye. Men det kan jo at flere som går på visning til de som har stort bruksareal, da. Men jeg vil tippe at det er på en ganske midlertidig effekt. Men du var jo inne på det at det var vesentlig at indeksen fanget opp folks betalingsvillighet over tid for ulike kvaliteter. Altså, du kan jo se for deg at altså en ny arealmåling kan øke bevisstheten, som igjen kan endre betalingsvilligheten for en egenskap ved den gitte boligen. Og da bør jo statistikken fange opp det. Ja. Jamfør de kriteriene du skisserte opp her i sted. Ja, altså har vi... ja, det blir da mest sannsynlig en annen betalingsvillighet for BRAI, da, nybruksarealet, enn det var for PROM. Mm. Dette blir jo spennende å følge.
Dette er jo et enormt tema, egentlig. Vi kunne jo sikkert lage dette i timesvis og sitte og jasses med detaljene her, så vi rekker jo bare å liksom gå litt i overflaten. Men en ting som har vært litt et stort tema, som jeg tenker kan være greit å avslutte med, det er jo sesongjustering. Mm. Altså, hvis du ser på alle forbrukerne, de er nok mest opptatt av den nominelle utvikling, altså i kroner og øre, over tid. Mens de profesjonelle brukerne, det vil si da makromiljøet, Norges Bank, den type beslutningstaker og så videre, de vil være opptatt av den sesongjusterte prisutviklingen. For det første, hva er sesongjustering? Det gir jo litt i ordet selvfølgelig, men hvorfor skal man gjøre det? Ja, sesongjustering er å finne den underliggende trenden i prisutviklingen. Mm. Og da fjerner man liksom de mønsterne i prisene som varierer måned for måned. Jeg tror i gjennomsnitt så stiger januar sånn 3%, og så er det vel september som faller mest enn sånn nå. Er ikke de veldig store i pris i boligmarkedet? Volumer er det ganske betydelige sesongeffekter. Mm, og det vet du at det er veldig mange som selger fra påske og inn mot sommeren, ja. For eksempel. Ja. Og man har veldig jo, få som selger i desember. Ja, ja, man har eksempler som sånn iskrem og sånt nå. Det er jo veldig mye større salg i juli enn i januar. Det er mye større salg av ribbe i desember enn i juli. Ja. Nei, så et viktig poeng her at man justerer ikke for gjennomsnittlig prisutvikling for en måned, fordi det er rett og slett sånn at vi har hatt prisvekst siden 2003. Jevnt over i boligprisene, ja. Så selv om det gjennomsnitt faller til september, så hvis man har tatt gjennomsnitt for alle månedene, så har man endt opp på et tall som er over null. Mm. Men man justerer for liksom den prisveksten for enkeltmåneder som er utover trenden. Mm. Så sitter man igjennom med trenden, det er liksom den underliggende prisutviklingen i markedet, og grunnen til at man ønsker å gjøre det er fordi at da kan man si, ok, januar nå, sammenlignet med desember, var det en høyere prisvekst faktisk? Mm. Man sammenligner måneder bedre hvis man har sesongisert, og det er også sånn at det er lettere å sammenligne område for område, fordi forskjellige byer har forskjellige sesongmestre. Men det betyr for eksempel det samme i januar og desember, at selv om prisene stiger ganske mye i januar og synker i desember, så kan den underliggende prisutviklingen kan likevel ha vært sterkere i desember. Ja, ja. Rett og slett. Ja, så det er jo å kunne bedre sammenligne, er det en høyere eller lav prisutvikling? Det er egentlig grunnen til det. Det er grunnen til det. Men så har jo det som har vært litt pussy med den sesongjusteringen gjennom høsten, det er jo vært at vi har hatt, egentlig på dette tiåret da, 2000-tallet, 2020-tallet, så har det vært et mønster som har avveket fra det vi hadde det forrige tiåret. Mm. Altså vi hadde pandemiårene, 2020, 2021, og det ble 2022, eller altså inn i 2022. Og så da i 2020 og 2021 så steg jo egentlig bare boligprisene gjennom året. Mm. Altså du hadde ikke det fallet på høsten, for det første. Men for det andre så var det jo også en endring i boligspørselen, fordi at det var jo relativt svagt i Oslo, ikke sant, i 2020 og 2021, mens sterkere da i omland, og sånn var det jo mange steder, også globalt. Og så fikk vi det i 2022 og 2023, hvor vi har hatt veldig store bevegelser. Altså vi har hatt veldig sterk oppgang i første halvår, veldig kraft fall i andre halvår, begge de to årene. Mm. Og januar 2022 så var det den, så vidt jeg kan huske, den sterkeste oppgangen i en januar måned til noensinne. Det var vel altså over 5%. Hva har dette å si for sesongjusteringen? Det er sånn at de modellene typisk legger mest vekt på fjoråret. Og det er på en måte ikke en sånn, noe som er spesifikt for den modellen, men man sier, ok, hvordan sesongjusterer man best, og så optimeres det i den programvaren som gjøres. Og dette er jo sånn standard, ikke sant? Ja, standard. Som brukes hele ja, verden. Ja, det er en programvare som sentralbanker og statistiske byråer bruker rundt omkring i hele verden. For de spesielt interesserte, så bruker vi noe som heter X13 Arima Seeds. Det er bare å google. Ja, bare google. Litt senglektyre. Der. Men det er standardprogramvare, og stort sett så vil de for boligpriser være sånn at den ender opp med å legge mest vekt på fjoråret. Og når da fjoråret, og det bygges jo på historiske tall, og når fjoråret er litt spesielt, så vil det også påvirke den sesongiserte tallet for året.
Og det var det vi så gjennom høsten nå, ja. Fordi at det var et kraftfall i fjor. Og da ble det en veldig rar den sesongjusteringen som var nå. Ja. For det så ut som tilsynelatende kanskje at det var litt sterkere enn det det ja. Kanskje egentlig var. Men også vil jeg da si at de nominelle tallene i høst har ikke vært så ekstremt svake som man kanskje har sett på aktiviteten. Ja, det er jo mer, si, den store diskusjonen egentlig, det er jo det at boligprisene til tross for da 14 renteøkninger har holdt seg oppsiktsvekkende bra, ja. Sterkt. Ja. Altså, alle trodde jo vi også at da 2023 skulle bli veldig på minussiden, mens det ble på 0,5 nominelt tolv måneders vekst. Men det er litt viktig at man at da kanskje er liksom har to tanker, eller to tall i hodet samtidig, både nominelle og sesongjusterte, og være klar over den effekten man har da, med at man legger større vekt på fjoråret. Og det hvis jeg ser for ett år siden da, våren i 2023 var jo veldig sterk. Kan det være vi kan vente at vi får en, hva skal vi si, en svak sesongjustert utvikling nå da? Ja, hvis den prisutviklingen nå til våren blir svakere enn fjoråret, så vil man ha en svak sesongjustert vekst. Ja. Ja, men her blir det mye for avisen å skrive om fremover også. Nei, men dette jeg tror vi kunne sitte der i timesvis. Nå begynner vi nærme oss 50 minutter. Men vi har jo da en fast spalte som vi alltid spør gjestene våre som siste spørsmål. Det er jo din første bolig. Hva kjøpte du? Hva kjente du? Hva følte du? Det er også lov å si hva man betalte. Da, Martin? Ja, den første boligen ble på Carl Berner. Den... Jeg skrev jo min masteroppgave om budrundeeffekter. Du fikk altså testet det i praksis også? Ja, endte opp med å betale... Naturlig eksperiment. Naturlig eksperiment endte opp med å betale 10% over prisantydningen. Så jeg gikk på en ordentlig... Ja, da er vi på linje. Vi er på linje. Så du har akkurat tjent inn liksom... Akkurat gått inn i null. Ja, jeg har steget en del da, men... Ja. Men nei, så det er jo... Selv om man har måtte, teorien på plass, så kan man gå inn... Det er en praktisk fag dette, ja. Men har du da utviklet en egen estimatmodell for din egen bolig? Nei, det er ikke en egen modell, men jeg vet godt hva hvor jeg tror den vil si at den er verdt sånn 3,7-3,8-ish nå. Nei, riktig. Ja. Modellen vår er jo optimert på boligen til Dag Martin. Og Andreas, du da, din første bolig, hva kjente du, hva følte du, hva betalte du, hvor var det? Ja, den første boligen, det var en leilighet på Sagene som jeg kjøpte sammen med søsteren min og foreldrene mine. Men da var jeg på seiltur med gutta, og de var på visning og budrunde, så da kjente jeg ikke. Det ble fattet beslutninger for deg. Nei, uten at du så jeg ble oppringt og sa at nå har du kjøpt bolig. Gratulerer, du er bolig, jeg. Ja, ikke sant? Men min neste bolig, det var en leilighet på Sankthanshaugen, som kona mi og sønnen min og jeg nå bor i. Og har det veldig fint i. Den begynner å bli litt trang, men vi liker oss så veldig godt her, så vi ønsker gjerne å bli boende enda lenger. Ja, det sier dem alle. Ja. Så, du vet jo at det er en ting som er sikkert, så er det at når pudding nummer to ankommer, det kan jeg si av erfaring, da begynner altså flyttebehovet å melde seg. Ja, ikke sant. Og du er ikke 40 ennå, så det er ikke ferdig for det. Sånn som meg. Men dette var en strålende episode. Vi kommer jo til å dypdykke mer i dette, tror jeg folk kommer til å interessere seg også for, i tråd med etter hvert som statistikken publiseres. Hjertelig takk til Dag Martin Sundelius, Eino Sorli og Andreas Jensen. Eino Sorli, hjertelig takk til deg, Henning Lauritsen, Eino Norge, og jeg var programleder, sjef for kommunikasjon og politikk i Eino Norge, Erik Lundesgaard, og vi er tilbake med ny episode av Boligbobla direkte på mandag, faktisk, om en uke, da boligprisene for januar selvfølgelig blir produsert med den nye metoden. Hjertelig takk for denne gang. Vi høres. Selv takk. Boligbobla, en podcast av Eiendom Norge. Bubble, bubble, burn.